Velkommen. Vi skal i denne filmen se på noen eksakte verdier av noen vinkler. For å få til det, så tar vi utgangspunkt i en trekant som har litt spesielle mål. Den er rettvinklet, og vi kaller hjørnet for A, B og C. Og den korte kateten, den sier vi er x lang, og hypotenusen sier vi er 2x lang. Skal vi se litt nærmere på det. La oss først se hva sinus til vinkelen A er. Det er altså denne vinkelen der sånn. Den må jo da være motstående katet, som er x, delt på hypotenusen, som er 2x. Kan vi forkorte bort x, og så ser vi at det er lik en halv. Tilsvarende så kan vi se på denne vinkelen C. Da vil vi se på kosinus til den vinkelen C. Og det vil faktisk bli akkurat det samme, for da har vi hosliggende katet, som er den korte, x, delt på hypotenusen, som er 2x. Og igjen ved å forkorte bort x-en, så ser vi at kosinus til denne vinkelen er en halv, den også. Vi kan også se på denne lengden AB. Den kan vi finne ut ved å bruke Pythagoras, og da ser vi at lengden AB, det er jo rota av hypotenusen i annen minus den korteste kateten i annen, og da ser vi jo 2x i annen, det blir jo 4x i annen minus x i annen, og det er jo da rota av 3x i annen. Eller om du vil, rota av 3x. Så da har vi da lengden på den lengste kateten. Disse vinklene her, kan vi si noe om de? Ja, de kan vi finne ut ved å ta invers sinus til en halv og invers kosinus til en halv. Og da ser vi at vinkel A, den er 30 grader, og vinkel C, den er 60 grader. Og det stemmer jo godt også. Hvis denne her firkanten var rettvinklet, så summerer vinklene seg opp til 180 grader. Så hva kan vi si da om vinkelen, i hvert fall vinkelen 30 grader og vinkelen 60 grader? Jo, da har vi jo egentlig noen ganske greie, eksakte verdier, fordi sinus til 30 grader, den ser vi da er lik ja, vi kan ta det også i radianer. Vi vet jo at det er 2 pi radianer rundt hele enhetssirkelen. Og 180 grader vil jo da være pi radianer. Kan tegne opp her sånn. Da hadde vi 2 pi helt rundt, og så hadde vi pi radianer hit. Så hadde vi pi halve radianer her. Og 30 grader, ikke sant? Da har vi 30, og så har vi 30 grader til, da har vi 60 grader, og så har vi 30 grader til, da har vi 90 grader. Og 90 grader er pi halve, da må det da være pi sjettedels grader her. Så sinus til 30 grader, det er det samme som sinus til pi sjettedels radianer, og det er da lik en halv. Kosinus til 30 grader, det må jo da være hosliggende katet, altså rota av 3x delt på hypotenusen, som er 2x. Så da får vi på samme måte, kosinus til 30 grader er det samme som kosinus til pi sjettedels radianer, og dette vil da være rota av 3 halve, og x-ene forkorter seg bort. Kan vi si noe om tangens til 30 grader? Eller om du vil, tangens til pi sjettedels radianer? Ja, det kan vi, for det er jo egentlig sinus til 30 grader delt på kosinus til 30 grader, eller motstående katet, altså x delt på hosliggende katet, som er da
rota av 3x, og vi ender opp med 1 over rota av 3, som også kan skrives som rota av 3 halve. På denne måten, det er sånn. Så da har vi sinus, cosinus og tangens til 30 grader, eller pi sjettedel radianer, og eksakte verdier for disse. La oss se på det samme, men nå 60 grader. Og 60 grader, sinus til 60 grader, det er jo det samme som sinus til pi tredjedel, to pi sjettedeler, eller pi tredjedeler, om du vil. Og her har vi da motstående katet. Det er jo lengden AB, altså rota av 3 delt på x, delt på hypotenusen som er 2x, og det er da rota av 3 halve. Cosinus til 60 grader, som er det samme som cosinus til pi tredjedel, det blir jo da hosliggende katet, som er x, delt på hypotenusen, som er 2x, og dette er da en halv. Og til slutt tangens til 60 grader, som er det samme som tangens til pi tredjedel. Og det blir jo da motstående katet, som er rota av 3x, delt på hosliggende katet, som er x, og da sitter vi igjen med rota av 3 som den eksakte verdien. Og da har vi sett på hvordan vi kan komme fram til eksakte verdier for vinklene 30 grader og 60 grader for både sinus, cosinus og tangens.